Speil, speil, til fremtiden skal det ses. Vis meg hva som skjer når våre historier utbres. Welcome to my wicked world. Wicked world. Den selfien ødelegger livet mitt. Hei, kan jeg hjelpe deg? Ja, men så fint da. Hvis du sier fint, men mener stygt, så ja, er det fint. Fantastisk. Enda en kommentar. Jeg er så lei meg. Jeg visste ikke at jeg kunne bruke magi engang. Jeg kan bruke magi. Jep. Jeg kan bruke magi. Du kan bruke magi? Nå tror jeg vi har skjønt det. Jeg tror jeg må legge meg ned. Alle snakker om den muffinkatastrofen. Se på denne posten. God bakst. God natt, tror jeg vi sier. Jeg tviler på at jeg er vennlig ment. Har ingen lært å banke på, eller? Du er i et telt. Hold denne her for meg. Den er veldig viktig. Fint hår. Seriøst? Niks, men jeg prøver å lære meg å bli snill. Du må fikse håret mitt! Vent litt. Hun er min BFF. Hun hjelper meg først. Hei! Du stjal lampen min! Hæ? Nei! Tyv! Slapp av, Jordan. Mal hjelper deg når hun er ferdig med meg. Jeg tror du mener når hun er ferdig med meg. Har du stjålet maling på lampen min? Ikke noe stress, jeg bare gnir det bort. Hallo, håret mitt! Kan vi fokusere på det som er viktig her? Meg? Du ødelegger lampen min. Få den! Sånne ting skjedde aldri på De fortaptes øy. Jeg skulle ønske vi bare kunne dra hjem. Folkens! Jeg fiksa ny telefon til meg. Hvor ble det, alle sammen? Ja, ja. Kjøre solo, ja, ja, jolo.